Wax on, wax off. Wax on, wax off. Wax on, off, on, off. Jeg regner karate-treninga, det hører jo. Wax on, wax off. On, on, off, on, off. Gå litt fortere her da. Ja, dette er det vi bedriver på en søndag på utsiden av gjerdet. Få lage hvit farge. Madammen likte ikke den brune, så den må være litt lysere, så da blir det hvit. Ja, det er spennende tider nå. I ja, tirsdag er det vel. Så skal Stortinget stemme over denne vaksinepass. Skal tro hva globalist-Erna skal bruke den til. Det er neppe for at flere skal få reise flere plasser. Det er bare et påskudd for å få innført noe som de så utvider til noe helt annet. Og da blir det interessant da. Hva disse 969 på Stortinget gjør. Stemmer de for dette her? Lar de oss i stikken til disse globalistene som egentlig ikke vil oss noe godt annet enn å melke oss? Gjøre oss til lydige slaver? Eller har de vett nok til å legge inn noen føringer som gjør at dette ikke kan brukes til noen verdens ting? Kanskje du må ha pass, eller vaksinepass for å kjøpe mat på Rema 1000? Har du tenkt på det? Det er jo ikke noe hokus pokus å legge det til når de først har gitt et pass for å kunne reise på stranda i et annet land. Det er jo egentlig ingen begrensning i det hele tatt. Kanskje du må ha vaksinepass for å reise ut av byen du bor i, eller stedet du bor i. Kanskje politiet kan bøtelegge deg, eller stoppe deg fra å gjøre ja, organisert virksomhet. Hva er det som stopper deg fra å kontrollere andre deler av livet ditt? Og det er litt skremmende at det ikke engang er debattert. Folk ser ut som er fornøyd med brød og sirkus. Og så glemmer de at det er noe som heter menneskerettigheter, som de da gir fra seg i samme slengen. Og det er litt interessant da også å se en del som tror at menneskerettigheter, det er en sånn demokratisk greie. Hvis majoriteten er imot at vi ikke skal, eller at vi skal gi fra oss menneskerettigheter, så er det liksom greit. Men menneskerettigheter har jo ikke noe med demokrati eller hva flertallet mener i det hele tatt. Det er våre grunnleggende rettigheter, akkurat som USA har sine i de ulike paragrafer. Ja, da begynner det å bli bra. Dette holder vi med på en søndag. Og vi har malt et stykke i dag, helt bortenifra der. Og så har vi like langt andre veien. Andre strøk, da vil jeg merke. Så det begynner å nærme seg slutten. Går litt raskere med andre strøk. Ja, dere får tenke dere om, folkens. Hva dere stemmer på, og hva slags folk som sitter på Stortinget.
De som sitter der bør etter mitt syn byttes ut, rett og slett, for de har svikta oss totalt. Bortsett fra de som er sånne systemlakeier. De vil jo rope hurra for alt mulig rart. Men de har sviktet menneskerettigheter. De ser det, hvordan de ikke bryr seg døyten om de føringene EMD kom med. Bare fortsetter i samme tralten. Vi trenger noen andre folk på Stortinget. Vi trenger ikke folk som sier de skal gjøre noe. Vi trenger folk som har vist at de faktisk gjør noe. Og da gjør noe som det som betyr noe for akkurat deg. Det er de folka vi trenger der inne. Folk som har vist i praksis, ikke som lurer deg trill rundt et par dager før valget og så sier «Å, det skal vi gjøre, og det skal vi gjøre», og så kommer de etter valget og så dolker de deg i ryggen så det synger etter. Så sitter du igjen der da, dum som et brød, som egentlig har latt dette pågå i årevis. For du vet jo at de som sitter på Stortinget er ikke stemt inn av deg. De er valgt av en partielite. Og så har du valgt det partiet som har valgt en partielite. Så du er ganske langt ute i rekka av hvem som har avgjort hvem som sitter der, for å si det sånn. Og det er derfor de samme folka blir sittende der, uansett hva man foretar av valg, fordi folk stemmer på det samme. De samme folkene blir stemt på, eller de samme partiene blir stemt på hver gang, og så tror man at det skal bli forandring. Men å fortsette den samme adferden som gjør ting galt, og tro at det skal bli forandring, det er jo definisjonen av galskap. Så det er på tide at flere begynner å tenke ut av boksen, og tenker som så at det er på tide vi får et jordskjelv inne på Stortinget. Og da av folk som har vist at de faktisk gjør det de sier de skal gjøre, og ikke sier at de skal gjøre alt mulig rett før valget. Jep. Da begynner det å bli bra. Da får vi ta oss et steg videre bortover. Ok. Ok, folkens, det var en liten hva gjør vi på en søndag? Hva gjør du akkurat der du er? Legg det ut i kommentarfeltet under, så får vi se litt hva folk driver med på ulike steder av landet. Ha det bra!